Og så var uka ferdig igjen. Og i denne uka så har jeg ikke tatt elsparkesykkel og ikke syklet. Og ikke vært på biblioteket og lånt bøker. Her var det masse jeg ikke hadde gjort. Men nå er det sommer, så da kan jeg gjøre det. Det kommer jeg til å gjøre neste uke. Og da lover jeg det. I denne uka så har jeg løpt en del. 5 dager. I dag har jeg en pause. En hviledag. Så har jeg lest denne her. Ikke helt ferdig, men det blir jeg til neste uke. Så uka har gått egentlig på det. Å løpe mye og gå tur og sånne ting. Så det har vært utrolig koselig. Jeg har begynt med andakter. Så ja, jeg synes uka har gått veldig bra. Så hei, Alicia! Alicia! Der er Alicia. Alicia, kan du vise deg? Se der! Se der, da! Se der! Ja, så jeg synes denne uka har gått veldig bra, og så gleder jeg meg til neste uke da jeg skal biblioteket, sparkesykkel, eller elsparkesykkel og sykkel. Så dette blir spennende. Og så er det jo fotball på TV. Og i tillegg så har jeg meldt meg på krikkleir, så det blir spennende. Yay! Og da går jeg i krikkleir, og det blir utrolig spennende. Håper det blir, og ikke korona ødelegger. Og så tommel opp for det. Og så har jeg smakt sushi og iskaffe, og det var ikke så godt. Så jeg har gjort en del i denne uka, faktisk.